det var en bit han skulle bli. I starta opp med ei by på 14 kvadrat, ei pumpe, ei kassaapparat. Og for å tilfredsstille tidas krav, fått de selge alt fra natta til sykkelen av. Jeg en ekte handelskar, den første kunden som ville ha en bensinskvett, hadde en dyp med dyge stigbrøtt. Åh, jeg spurte karen om dette var et bensinskjul. Jeg er dyr i drift, men praktisk til sitt bruk. Du silbytter på mila vil ha, da skal jeg si det, at den blir kaldt i å dra. Den tida var det penger å tjene da. Gummiburger klin på store fat. Nei, det nytter ikke lenger med bensin og kjeks. Hør krav, de bærer veks og veks. Jeg hadde en idé som jeg tente på. Det er ingen som vil slå nå. Jeg selger Donald-blad og bleie. Jeg selger Donald-blad og bleie.
Ingen glad, men da han regda livet og deg.
buurt. Partout voor vreemden, de Jezus figuur. De echte licht, en allerlei willen brengen om niet wat u brengt ons.